Cuéntate algo, yo. Ini happy dan aku berpaham. Oh,
det jo. Og hjelpen der... Det ser ut som han gjør.
là nó đi ngủ ở đây, nó sẽ lại không rớt. Disse bilene skal altså i Park Farmé utkaste bilen til Davidsen. Oh.
fjerde og der får Norge hjelpen. Han får en femte og blir vant av med nå. Han skal ha et bra publikum rundt nå. Yeah.
Yeah.